Ja, velkommen til webinar. Jeg heter da Lisa Hoven, som ble sagt, og jobber på seksjon for VEA klimatilpassing i Multiconsult. Jeg er her i dag som Nils Roar Sæltun. Han skal etterpå gå grundig gjennom det nyttekostverktøyet som ble nevnt. Men først skal jeg snakke litt mer generelt om oppdraget vi gjorde og hva som skjedde før vi kunne bruke det verktøyet. Som vi nå begynner å merke, så fører klimaendringer i Norge til mer intens nedbør, som igjen medfører økt flomavrenning. For å unngå at dette fører til mer skader, er det viktig at vi gjør tiltak. Men vi bør også gjøre de riktige tiltakene, og for å vite hva som er riktig, så er kost-nytte-analyse et veldig godt hjelpemiddel. Vi må sammenligne kostnader av tiltak mot de innsparte kostnadene for reduksjon av skader. Målet med dette pilotprosjektet vi har gjort var å utvikle en metode for analyse og prioritering av tiltak for demping av urban flom. Prosjektet ble styrt av Klimaetaten og ble finansiert av Miljødirektoratet. Oppgaven vår bestod av å definere aktuelle tiltak for å redusere risiko for flomskader, og modellere først dagens situasjon og så ny situasjon med tiltak. Da dette var gjort, så hadde vi nødvendig grunnlag for å gjennomføre en kost-nytte-analyse av tiltakene for å avgjøre om tiltakene var samfunnsøkonomisk lønnsomme. I tillegg var en viktig del av oppgaven vår å utvikle en metode for å gjøre dette enklere for, ja, for alle dere som hører på i dag, og gjøre dette i andre kommuner og andre områder. Rapporten som beskriver hele prosessen og hele prosjektet vårt, den er nå tilgjengelig på Miljødirektoratet sine sider. Vi hadde to eksempelområder vi jobbet med. Eiendommer i begge områdene har ved flere tilfeller fått skader i forbindelse med intens nedbør og overvannsavrenning. Det første området, Uellandsgate Maridalsveien, et urbant område med store tette flater og store bygg. Det andre området er litt annerledes. Det består av eneboliger med store grønne flater i bratt terreng. For begge områdene så fant vi aktuelle tiltak for å kontrollere og forsinke avrenninga. Vi har ikke tid i dag til å gå veldig grundig inn på tiltakene eller bakgrunnen for valgene av tiltak. Men for dem som er interessert i det, så finnes all info i den rapporten som er lagt ut nå. For Uellandsgate Maridalsveien så ble hovedtiltaket en kanal som avledde flomvann og førte det ut til Akerselva. For Venåsveien så ble foreslått tiltak et regnbedd langs veien og grunne rør for avledning av flomvann. Vi gjennomførte så en modellering i programmet MIKE, der vi modellerte dagens situasjon og også foreslåtte tiltak for to ulike scenarioer, for 30 års regn og for 200 års regn med klimapåslag. Ut fra modellen fikk vi da resultater som viser omfang av oversvømt areal, vanndybder og vannhastigheter. Hovedkonklusjonen fra modelleringen var at det for de store flommene er veldig vanskelig å redusere vannmengdene. Tiltakene som gir størst effekt er de som kontrollerer hvor vannet går. Blågrønne tiltak som regnbedd langs veien gir liten innvirkning på vannmengdene. Det betyr ikke at det ikke er noe poeng i å etablere den type løsninger, men for at det skal ha en vesentlig effekt i flomsituasjonen, så må det etableres i hele nedbørsfeltet spredt på forskjellige tomter. Ikke bare langs veien i et problemområde, som var det som ble modellert i dette tilfellet. Det er behov for helhetlig og langsiktig arbeid for å løse overvannsproblemene i urbane strøk. Resultatene fra modelleringen ble sammen med kostnadsoverslag for tiltakene brukt som grunnlag for kost-nytte-analysen. Resultatene fra modelleringen viste at tiltakene bedret situasjonen, men de løste ikke utfordringene i områdene.
Kost-nytteanalysen viste at tiltakene i Maridalsveien-UE-landskapet hadde god samfunnsøkonomisk nytte, til tross for at det fortsatt ble store oversvømmelser i området. For Venåsveien derimot viste seg at tiltakene faktisk ikke var samfunnsøkonomisk lønnsomme, til tross for at de bedret situasjonen. Her kunne ikke kostnadene for å etablere tiltakene forsvares ut fra innsparte skadekostnader. Så det her viser bare viktigheten av at vi faktisk gjennomfører en kost-nytte-analyse før vi setter i gang med omfattende og kostbare tiltak for å bedre på flomsituasjonen. Da skal jeg overlate ordet til Nils Roar, som går videre inn på selve nyttekostverktøyet. Ja, takk skal du ha, og god dag til alle sammen. Da skal vi snakke litt om kost-nytte-verktøyet generelt og spesielt sitt er brukt her. Og utgangspunktet er som sagt et verktøy som var utviklet for NVE. Og vi har gjort de nødvendige modifikasjonene for å håndtere urban oversvømmelse. Så en viktig endring av det verktøyet, det var håndtering av klimaendringer direkte inn i verktøyet. Det skal vi komme tilbake til. Og skal jeg nevne litt om det analysen vi har gjort på prosjektet. Litt generelt om nytte-kost-analyse. Det er jo en samfunnsøkonomisk sammenlikning av nytte og kostnader knyttet til et prosjekt eller en investering. Og de måltallene som de gjerne opererer med, det er jo nytte-kost-forholdet, og det er jo en dimensjonsløs faktor. Og hvis det er større enn en, så er prosjektet samfunnsøkonomisk lønnsomt. Andre måten å kjøre på er som netto-nytte, og det er nytten minus kostnadene. Og hvis den differansen da er større enn null, så er prosjektet også samfunnsøkonomisk nyttig og lønnsomt. Og det vil jo være, altså, det vil score på begge måter. Det er ikke noe forskjell, det vil ikke vurdere forskjellig, men det er i netto nytte så kommer det ut i kroner og ører, mens det i nytte-kostforhold kommer ut som en dimensjonsløs faktor, eller en prosent. En veldig sentralt poeng her er at vi sammenlikner ofte kostnader i dag, investeringer, med en nytte som kommer i fremtiden. Og da bruker en i samfunnsøkonomien en diskontering til nåverdi, slik at du kan sammenlikne verdien i dag per i dag. Og Finansdepartementet anbefaler en kalkulasjonsrente på 4% over de 40 første årene, redusert til 3% og så til 2%. Og grafen her viser et eksempel, det er nåverdien av 30 millioner kroner. 30 millioner er valgt fordi at det er når det står om liv, så er det som blir kalt verdien av et statistisk liv, det er satt til 30 millioner kroner. Og 30 millioner er da, i dag så er det verdt 30 millioner, men 30 millioner 40 år er i dag bare verdt ca. 5 millioner. Dette her er dette er ofte en diskusjon rundt hvilken kalkulasjonsrente skal brukes, for det kalkulasjonsrenter, da veier fremtidige innsparing mot dagens innsparing eller inntjening. Og det har ganske stort utslag på hva som blir samfunnsmessig lønnsomt eller ikke, hva slags kalkulasjonsrenter den bruker. Hvis vi vil se på en annen måte, så er jo de 5 millionene og de 30 millionene er verdt i dag om 40 år, det er hvis vi setter 5 millioner i banken og får en avkastning som tilsvarer kalkulasjonsrenta, så er det 30 millioner om 40 år. Jeg bruker ikke tid på det, for det er ganske sentralt i nettopp den problemstillingen vi har med fremtidig nytte nåværende investeringer. Hvorfor skal man gjøre noe slikt? Det har noen klare funksjoner. Det ene er å dokumentere samfunnsøkonomisk lønnsomhet generelt,
så er det sikte brukt til selv i NVE, så er det for å velge mellom alternativ. Og det kan være å prioritere eller å prioritere mellom prosjekter. Hvis det er mange prosjekter og ikke kan gjennomføre alle, så vil du vanligvis gå for de som har størst samfunnsøkonomisk nytte først. Og utgangspunktet er jo da at man skal sikre at offentlige midler blir brukt på en god og effektiv måte. Det er også en sideeffekt av det som viser seg veldig nyttig, og det er at man får et dokumentert beslutningsgrunnlag i den grad det blir brukt i beslutninger. Utfordringen i den bruken vi snakker om her, skadeforebyggende prosjektet, det er at det er ofte mye lettere å estimere kostnadene enn nytteverdien. Nytten er redusert skade vanligvis ved fremtidige hendelser, og man må da ha en tanke om både hvor hyppigere det er, og hvordan eventuelt hyppigheten av hendelsene utvikles i tid, som ved klimaendringer. Og det er mange elementer, ikke minst i nyttebildet her, som er vanskelig å prissette. Det skal falle helt ut av det. Det er naturverdier og så videre, er prinsipielt ofte vanskelig å prissette. Og vi snakker her om kroner og øre. Utgangspunktet for det verktøyet, det var altså utviklet for NVE, og da var formålet der generelt prioritering av tiltak mot naturskade fra flom og hele veien om flomskred, steinsprang, stein- og jordskred til erosjon. Og det er et Excel-basert verktøy. I dette verktøyet så er verdisetting av skade, og det er jo det som er nytten, altså redusert skade er nytten her, det er i størst mulig grad basert på enhetspriser og standardverdier. Og utgangspunktet er at vi estimerer en gjennomskaffelsesverdi per type objekt, per hus, per kjeller, per parkeringsplass, per parkareal og så videre. Er det da vanligvis en sårbarhetsfaktor, hvor stor blir skaden sammenlignet med full skade. Den varierer fra 0 til 1, så er ingen skade, 0 ingen skade, 1 så er det total skade. Og for noen hendelser så kan det også være sikkert at for eksempel steinsprang, at det er aktuelt å angi en treffsannsynlighet for at du treffer et hus. En steinsprang kan treffe hagen din, det kan treffe huset ditt. Det kan også være aktuelt i oversvømmelsessammenhenget. Og når hendelsen inntreffer, så berekner med skade som verdi ganger sårbarhetsfaktor ganger treffsannsynlighet. Det var noe teknisk da. Her er lista opp hva slags objekt som er tatt med i verktøyet. Og det er skade på bygninger, det er sannsynlighet for tap av liv, ikke så veldig aktuelt ved urban flom, i hvert fall ikke i Norge. I andre land, så i Midtlandslandet, så skjer det tap av menneskeliv ved flom i urban strøk. Vi har avlingsskade, vi har totalskade på landbruksareal, skade på parker som er aktuelt her, skade på infrastruktur, også aktuelt, omkjøring ved veistengning, skade på parkerte biler, mobilisering og skaderedusering vanligvis fra kommune. Og vi har rydding. Og vi har eventuelt, når folk må flytte ut av huset, husleie i renoverings- og nybyggingsperiode. En del elementer er ikke lagt inn, og det er skade på private hager og utomhusareal. Det er skade på skogsareal, ikke så aktuelt her. Avbrudd i næring, veldig aktuelt. Avbrudd i jernbaneforbindelse, ikke fullt så aktuelt kanskje, men ja, vel. Det er tidstap i omkjøring. Altså omkjøringskostnader er lagt inn, men ikke tidstap for passasjerer, sjåfører og så videre. Det er en klar svakhet i denne sammenhengen. Det er avbrudd i strømforsyning og tap av menneskeliv, som ikke er fullt så aktuelt. Tap av menneskeliv utenfor bygninger, altså ved friluftsliv særlig. Ja. Og så er det en mulighet for å legge inn andre kostnader som ikke er spesifisert. Og så på kostnadssiden så er det planlegging og byggekostnader på tiltaket, det er åpenbare. Og så er det driftskostnader per år og vedlikeholdskostnader per år ved tiltaket.
Og så er det lagt på 20% i skattefinansieringskostnader etter retningslinjene ifra finans. Og det og alle kostnader da blir beregnet uten MVA. Så hva du trenger av data for å bruke dette verktøyet, det er du trenger en flomsoneanalyse. Du må vite hvilke områder blir oversvømt, og helst for to forskjellige gjentaksintervall, for eksempel 30 og 200 år som var aktuelt i dette prosjektet. Vi trenger det sammen med en sånn begynnende skadenivå, fordi at vi da får en skadefunksjon, en sammenheng mellom skade og gjentaksintervall. Og så man da teller opp antall bygninger som blir berørt, og hvor stor oversvømmelse den blir, avhengig av dypet, og arealer som blir berørt, forskjellige i de klassene vi så vidt har nevnt. Og så må man selvsagt vite mye og vedlikeholdskostnadene for tiltaket. Kjernen i verktøyet er i grunnen en sånn stor matrise med verdier og sårbarhet. Dette er bare vist som et eksempel på det. Og det gjelder, dette er for bygninger, men det gjelder også for andre klassene. Det som kommer ut av det, det er en resultatpresentasjon. Den første, de to grafene her til venstre, det viser skade som funksjon av gjentaksintervall før tiltak, og den andre etter tiltak. Og utifra det er integrasjonen av disse her, og det er klart skadene er stor for sjeldne hendelsene, men det er jo også sjeldne. Slik at ofte så er de, skal man si, de relativt små, eller i hvert fall middelstore hendelsene som teller tyngst i berekningene, for de skjer såpass ofte. Og så er det en tabell som viser kapitalisert skade uten tiltak, med tiltak. Og differensen på deg er jo da, netto, er nettonytte, og forholdet mellom kostnadene ved tiltaket, nei, ikke mellom deg, det er feil, forskjellen mellom kapitalisert skade og kapitalisert skade uten tiltak med tiltak, det er jo 19, rett og slett. Og nå, i dette tilfellet som er fra Iladalen, så er det 58 millioner som er nytteverdien av ene tiltaket som er foreslått. Og det er kanaliseringstiltaket fra Mardalsveien, eller Ullandsgata ut i Akselva. Og så får vi en oppsummering i kostnader. I kostnader er veldig lave her, så da har vi til slutt nåverdi for tiltaket, netto nytte, er hele 57 millioner, og nytte kostforhold blir veldig godt i dette tilfellet, for det er veldig billig tiltak og store ting å spare. Litt om det endringene vi har måtte gjøre. Det er skademønsteret ser ut til å være ganske ulikt for urban flom, altså oversvømmelse i bygater og sånt, sammenlignet med flom i vassdrag. Skadene per objekt er gjennomgående ganske lave i by, men det er ofte mange skadepunkt. Og det er klart det er små, ofte veldig, ganske små djup vi snakker om her, og hvorvidt du da har inntrenging i huset eller ikke, det kan variere fra hus til hus som står ved siden av høy terskel for eksempel og sånne ting. Så du må inn på ganske fine spesifikke nivåer her for å identifisere hva bygninger som blir berørt. Og dermed så er det ikke alle berørte bygninger som nødvendigvis får skade. Så dette er en betydelig utfordring i bruken av verktøyet. Og så er det en viktig problem eller utfordring i verktøyet til NVE, og det var at det laget i utgangspunkt for en situasjon der tiltaket fjerner all skade opp til et visst dimensjonerende nivå. Typisk flomverk. For flomverket blir skyttet mot all skade helt til det blir overtoppet, og da blir skaden i hovedsak som tidligere. Og dette er en helt. De fleste tiltakene vi snakker om i byer, i hvert fall typen blå-grønne tiltak, de har en mer glidende påvirkning av skadebildet.
Så bildet under her illustrerer da, ja, ene bildet er fra Storofsen i 96 fra Hamar. Typisk sånn flomverksituasjon, og det viser da vi da, og den kurven her viser at en avkutning på skadefunksjonen på 200 år, som er typisk dimensjonerende gjentaksintervall for flomverk. Så vi har lagt inn en korreksjonsfaktor for skadeomfanget i by, som burde være kalibrert bedre enn det vi har hatt mulighet til å gjøre for det prosjektet her. Og så er det innført en alternativ metode for å berekne restskadetiltak, og da får vi det som vises i den nederste av disse to, grafene her. En glidende over, en forbedring som er ganske stor for små flommer, men som blir mindre og mindre over opp imot en liten, i dette tilfellet veldig liten endring på 200-årsflommen. Så langt, så var det dette med klimaendringer. Originale verktøyet. Det baserer seg på at den historiske statistikken for flom eller skred beskriver framtida. Det er ganske vanlig i seg sammenhenger. Problemet er selvsagt at den forutsetningen blir brutt når det er klimaendringer på gang. Og for å ta det med i betraktning og ta det inn i beregningene, så må vi ha en modell for hvordan klimaendringene utvikler seg i tid. Dette her er to figurer. Den her viser for den til venstre. Den viser altså en intensitet-varighetskurve for blinderen nedbør. Og den blå er 30-års nedbøren. Den gul-oransje er 200-års nedbøren, og den rød til øverste av dem, det er 200-års nedbøren med en klimafaktor, altså et påslag på 50%, 1,5, som har vært brukt i dette prosjektet her. Tilsvarende så har vi på vassdragssiden kurve som er vist, som, dette er fra en klimatilpasnings, en rapport fra NVE fra 2016 om forventa flommer i Norge og endringer av den fram til i dette tilfellet 2071 til 2100, altså et 100-års perspektiv fra en historisk serie fra 1971 til 2000. Vi har gjort noen forutsetninger der. At klimafaktoren er den samme for alle gjentaksintervall, og at den utvikler seg som en lineær funksjon over den tida vi ser på. Innenfor det tidsintervallet vi ser på, som gjelder typisk 100 år. Det er selvsagt, vi har sjekket litt hvor godt det stemmer med sånne trinnvise estimater av utviklingen. For eksempel NVE-rapporten, den har analyser både for flere trinn i utviklingen og for både middelflom og 200-årsflom. Så vi kan bruke den til å sjekke om det her er forutsetninger som holder noenlunde. Og det ser ut til at jeg gjør det. Da får vi, etter noen mellomrekninger, så får vi en utvikling som ser sånn ut. Dette er med en klimafaktor på 1,4 for en 100-årsflom, altså i det historiske materialet en 100-årsflom. Og da ser vi at for eksempel at etter 20 år med den klimafaktoren fra utgangspunktet, så er vi nede på 65% gjentaksintervall, altså et 100-års gjentaksintervall, blir til 65-års gjentaksintervall. Etter 50 år så er vi nede i 40%, altså et 40, ikke 40%, men et 40-års gjentaksintervall. Og etter 100 år så er vi nede på at 100-årsflom er blitt et 20-årsflom. Og så bruker vi dette her da til å integrere skadefunksjonen, så hvordan det endrer seg. Vi rekner med at skadefunksjonen på gitt hendelse er den samme. Det er ikke selv et problem, fordi at det er klart at Oslo ser ikke slik ut om 100 år som det ser ut i dag. Det gjelder de fleste kommuner i Norges land.
Men det er jo en veldig utfordring hvis du også skal legge inn et scenario om hvordan byutviklingen vil være. Så vi har sett, reknet med at skaden per hendelse blir den samme utover. Mens at frekvensen på den øker i henhold til dette her. Da er det jo et interessant aspekt her, og det er at nytte-kost-analysen, det er ganske nærsynt. Det er de tingene som skjer i den nære fremtiden som har mest vekt. Mens i mye av klimatilpassningsarbeidet så ser vi jo på det som skjer om 50-100 år fremover i tid. Og det får jo da etter, når vi ser på den Reconow-verdikurven, så får det relativt liten vekt. Den kurven, denne her, skal vi si, gjentaksintervallkurven, nederst til høyre her, viser jo at vi får ganske store utslag på kort tid. Og hvis vi ser på statistikken, denne her intensitet-varighetskurven for blinderen for eksempel, den er basert på data fra 68 og fram til i dag omtrent. Midtpunktet der er 1992. Det vil si at det historisk, som et historisk materiale, så vi alle kommer 25 år fram i tid. Og det er viktig, og derfor har vi lagt inn på denne måten, så får vi inn den effekten av at en estimat av hva er forholdet i dag, ikke hvordan svaret er for 25 år siden, som historisk materiale ser. Og det slår ut ganske kraftig i berekningen av den. Så den tabellen til venstre her, den viser da berekningen av den for to stadier her i 2018, altså i dag, og for 2097 for Iladalen. Og vi ser for eksempel at det er store endringer i skadeprofilene, men vi ser også, og vi ser skaden forventet årlig materiell skade totalt øker fra 2,2 millioner til 4,1 millioner per år i dagens soneverdi over den perioden. Restskaden øker også, fordi at det blir mer og mer store formaten også. Men der redusert skade, altså nytten av tiltaket, gir per år en 50% økning omtrent fra 1,6 millioner til litt over 2 millioner i 2097. Mens den kapitaliserte reduserte skaden, og det betyr hvor mye det slår inn, den går ned fra 2,2 millioner til 0,3 millioner. Så vi ser hvordan den framtidige, den lange horisonten her, fokuset og vekta den blir redusert i berekningen. Det er litt viktig å ha klart for seg i slik berekninger. Da man på en måte å se på det på, at man må være nøyaktig på nullalternativet sitt. Hva er det som skjer? Altså, hvordan er utviklingen hvis vi ikke gjør noe? Hva er kostnadene med å gjøre noe i dag, sammenlignet med å gjøre noe i fremtiden, og vente og se og gjøre noe i fremtiden? Det er litt viktig, fordi at dette er litt i konflikt med den vanlige måten å se på klimatilpassning. Ja, viktige funn her for meg som er med nytte- og kostanalysen var jo at vi så at dette her at det verktøy kunne anvendes, det var det viktigste kanskje. Vi ser også at vi har litt for lite underlag, vi har en del skadedata i Oslo som gir, men litt begrenset, så vi skulle gjort mer analys av skadedata for å få standardverdien på plass. Og så en viktig som også Lisa Emilie var inne på her, en viktig sak er at dette her var to lokale prosjekt og to lokale inngrep. Veldig mye av tiltaket, nyere tiltak for å redusere flomskade i by, går jo på at verdien ligger i reduksjon av nedstrøms belastning og påvirkning. Og det betyr at skal du det ha det, da må du også for å få et riktig bilde, ta det med i kost-nytte-analysen, og det betyr at man utvider
horisonten til å ta med seg hele nedstrømsområdet. Og her var det helt tydelig den effekten. Vi så at Iladalen var et billig tiltak som hadde stor effekt. Det ga en god kost-nytte effekt uansett. Mens Venåsvegen, det skjedde veldig liten endring av skaden lokalt, men det skjedde jo en endring av belastningen nedover. Men hvor mye det betyr i settingen og for det ledningsnettet som betjener det området, det vet jeg ikke. Det var vel i grunn av det jeg hadde her. Så hadde jeg da eventuelt en liten demo som viser hvordan verktøy i hvert fall ser ut. Skal vi se om jeg får tatt opp her. Her. Det er en rekke tabber her, ark. Og det første er prosjektinformasjon som viser noe om hva bor der og så videre. Det viser litt om byggestart, det viser ferdigstillelse, og så kommer det med klimaendringer kommer nedover her. Klimafaktor som er brukt, hvilket år den, hva er basisåret historisk, jo, det var 1992 etter tilfelle. Det er klimafaktoren i 2092. Sammenlignet med 1992, altså 100 år der. Og referanseår for disse skadeprofilene våre, om det ligger nå i starten eller slutten av den der, kan man oppgi her. Og så vil det komme opp resultater her, som vi ser, for klimaeffekt, nettonytte og så videre. For nåverdi og nyttekostforhold og nettonytte. Hvis vi går videre da, så har vi en tabbe som viser standardverdier. Her er alle hustypene som er nevnt, og så er det satt noen standardverdier for størrelse areal av dem. Bebygd areal, normalt, for det er stort sett det som blir berørt, i hvert fall i Flom. Og dette her er lagt inn standardverdier, men det kan justeres. Vi ser en rekke byggtyper som er her, og så er det også en del om personer og så videre. Det er også hvor mange enheter, boligenheter det er i en blokk, for eksempel. Så det er en rekke verdier her som er lagt som standard, men som også kan justeres for det aktuelle feltet og aktuelle stedet. Og så har vi en kostnadsark som er ganske enkelt. Det er planlegging, prosjektering, det er byggekostnader, det er årlige driftskostnader og forventet vedlikehold. Så har vi en skadeprofil inn, vi har to skadeprofiler. Der står hvor mange hus som blir berørt, i dette tilfellet 30-årsflommen. Var det vel? Jo, det var det. Og kostnaden og estimerte skader ved de forskjellige. Samme for den 200-slommen justert med klimafaktor. Her, da ser vi det her skiller flere bygg som blir berørt, og skadene blir tilsvarende mye større. Dette også er en restrisiko da, som foretar en beregning av vi kan velge forskjellige alternativ for en sånn gradvis utvikling som da må spesifiseres, eller for en sånn absolutt dimensjonerende nivå. Dette er de dataene som går inn, og da kommer også er i tillegg så er det en ikke-monetær sak her. Der han kan spesifisere ikke prissatte konsekvenser av tiltaket. Da er det på den klassiske inndelingen, det er landskapsbildet, det er på friluftsliv, kulturmiljø, næringsliv og lokalsamfunn, naturmangfold og annet. Dette er også med kommentarer på det, med en poengsetting. Alt dette her har jo en poengsetting i tilfelle fra 0 til 3. Omfang, det var for de, også for omfang, har vi tilsvarende, minus, pluss, og litt om lokalitet, og så kommentarer på det. Dette blir ikke reknet om i kroner og øre, og gjør vi ikke inn i den formelle berekningen. Det kommer som et tillegg i kommentarene til. Det er ikke gjort noen forsøk på å veie poeng her mot kroner. Og så kommer da
den ikke minst den viktigere stat i det her. Når det er klimautvikling da, så har vi ikke mulighet for å gi, altså det endrer jo skadebildet seg gjennom hele perioden, så det er bare gitt et eksempel her. Og så kommer det en sånn oppsummeringstabell for hvordan det ser ut i starten av perioden og i slutten av perioden. En kapitalisert, og så kommer den oppsummeringen i form av kostnader, altså nytte, kostnader, netto nåverdi, nyttekostforhold for tiltaket. Også en liten følelsesanalyse. Hva ser vi hvis vi har overvurdert sannsynligheten med 100% eller undervurdert med 50%? Vi må ikke slå det ut i nyttekostsammenheng. That's it. Brutt så har jeg gjort en kostnytteanalyse. Ja. Kjempebra. Tusen hjertelig takk skal du ha. Det har begynt å komme inn noen spørsmål. Jeg begynner med et fra Maja Stade Årenes, og hun sier at Sabima de jobber med å øke oppmerksomheten rundt kantvegetasjon. Og så ble de glad når kantvegetasjon ble nevnt som et tiltak i omtalen av webinaret på Miljøkommune, men så ser hun det ikke igjen i rapporten. Er det vi som har bommet i omtalen vår av webinaret, eller har hun ikke funnet det fram? Ja, så kantvegetasjon, det er vel, ja, dette kan du antagelig være best. Ja, vi har ikke skrevet noe spesifikt om kantvegetasjon i rapporten, så det stemmer. Mm. Ja. Vi har skrevet om grønne tiltak langs veien, som er dengtet langs vei. Det er positivt tiltak, men på de store flommene så har det ikke veldig stor effekt. Men med tanke på vannkvalitet og habitat for dyr og den type ting. Og i normal situasjon er det veldig positivt. Nettopp. Men ja, det som omtalt i rapporten er det vi mente var beste tiltakene for å håndtere flomproblemene akkurat i de to aktuelle områdene. Så det, vi har ikke med alt som ville vært aktuelt for andre områder. Nei. Jeg har lyst til å stille noen spørsmål selv. Jeg kan ingenting om hverken klimatilpassning eller noe særlig om kost-nytte, anten av det jeg har lært nå i dag. Jeg forsøkte å henge med, men likevel så vil jeg spørre. Kan du si noe mer konkret om hva som gjør at dere fant at disse tiltakene ikke var samfunnsøkonomisk lønnsomme? Altså, hva er det som gjør det? Er det spesielt dyrt å gjennomføre? Er det de reduserer skaden i liten grad? Hvis du kan forklare det på enda enklere og mer konkret for meg. Ja, det handler jo om kostnaden på tiltaket og i hvor stor grad tiltaket fungerer for de store flommene. Ja, men i disse tiltakene her, hva er det som gjør det spesielt dyrt eller lite at det fungerer dårlig? For det boligområdet Venåsveien, så tror jeg det var at kostnadene for skadene som skjedde der ikke var så veldig stor. Og når du da begynner med tiltak som medfører oppgraving av en stor vei, og det koster litt med de tiltakene. Og her var det at skadeomfanget var ikke så utrolig stort. Kostnadene for å utbedre de skadene blir ikke veldig stor. Nettopp. Men er det noen ganger lurt å gjennomføre tiltak selv om de ikke er samfunnsøkonomisk lønnsomme? Og hva slags vurderinger gjør man da? Du har jo vært inne på noe av dette, altså hvis liv står i fare for å gå tapt og så videre. Så spørsmålet er egentlig liksom, hvor mye skal man legge vekt på dette? Øvelsen er jo nyttig, for den lærer man masse, men hvor mye vekt skal man legge på det? Ja, det er nok bedre å da gå for et annet tiltak som er samfunnsøkonomisk lønnsomt i stedet for det som viser seg å ha liten eller negativ nytte. Det blir på en måte mer lønnsomt for kommunen bare å betale for de skadene som skjer i stedet for å gjøre tiltakene. Det er jo ikke en situasjon man ønsker det, men hvis man ser at det ikke er samfunnsøkonomisk lønnsomt, så bør du heller finne andre tiltak, tror jeg. Ja,
Og så det et spørsmål her om regnearket, om det tilgjengelig, og det det. Det ligger på miljøkommune.no. Jeg har delt lenken i den chatten, så den ligger på den siden hvor webinarene ligger. Og vi får også sikkert publisert dette andre steder senere. Så det også en bruksanvisning da, sammen med det verktøyet som skal gjøre det litt enklere å bruke. Ikke sant? Og dette så enkelt at alle kan gjøre det, eller? Når de leser den bruksanvisningen? Ja, det skal være det. Altså, det vil ikke gå på 5 minutter første gangen. Det tror jeg ikke. Neida, det bør være rimelig greit å bruke, men utfordringen er jo det du trenger av grunnlagsdata, flomsoneanalyser og så videre. Hvis du ikke har noen idé om hva som blir oversvømt, så kan du ikke gjøre en formell beregning som dette her. Så det må gjøres en eller annen form for analyse av hvilken område står i fare, og hva er det som finnes der, altså bygninger, veier og så videre. Det er en større utfordring enn å bruke verktøy. Ja, kjempefint. Jeg tenkte bare også å nevne at vi har med oss Oslo kommune. Linn-Marie Heimberg er her fra Klimaetaten i Oslo kommune, hvis det noen av dere som ønsker å stille henne noen spørsmål om hvordan de skal bruke dette. Men før vi gjør det, Ingunn Marie Evensen, hun sier hun gjerne skulle hørt mer konkret om hvilke tiltak som gjennomført vurdert. Kan dere si litt mer om det? Ja, det står masse om det i rapporten, men vi så på forskjellige tiltak vi kunne gjennomføre på de arealene som var tilgjengelige for oss. Og for Vin og Svein så prøvde vi da å holde oss innenfor de offentlige arealene som var da selve veibanen, og der var det ikke tilgjengelige områder utenfor. Og der så vi på tiltak som å endre veiprofilet for å få ført flomvern til senter av veien, bare for å kontrollere det videre. Vi så på grunne overvannsrør som kun fører flomvern, og som ikke er i drift ved normal situasjon. Vi så også på muligheter for å avlede vann til et annet nedbørsfelt der. Det vi endte på var hovedsakelig regnbedd langs veien, fordi vi ville få inn et blågrønt alternativ. Men det viste seg jo å ikke gi så veldig stor effekt. Så av alle disse tiltakene så var det regnbeddet som var det mest lønnsomme på sikt, men selv ikke det nådde helt opp? Altså nå det ikke alle tiltakene vi har modellert og kjørt en kost-nytte-analyse, okay. Det det ikke. Men vi har tatt noen vurderinger etter hva vi tror kunne fungere for området. Men hadde dette vært et nytt område, eller et område der veien uansett skulle bygges om, så hadde andre forhold kommet inn, og da kunne det vært lønnsomt med en større ombygging og en helt annen løsning. Men her måtte vi se på noe som ikke ble for kostbart også. Fordi vi visste at kostnaden for de skadene i området ikke var vanvittig stor, så vi måtte prøve å holde oss til noe som vi mente ikke ville bli veldig kostbart. Det var den ene veien, og så var det en annen vei? Ja, den andre veien, der er det et veldig stort nedbørsfelt. Veldig masse tette plater. Og en stor trafikert vei med masse infrastruktur under veien, så det er veldig få muligheter der som ikke blir veldig kostbare. Vi vurderte også mye av de samme tiltakene der, men å begynne å bygge om på den veien vil koste utrolig masse. Og alle blå-grønne tiltak langs den veien vil ha ingen effekt på de vannmengdene det er snakk om. Selv med en stor kanal ut til Akerselva, så ble vi på ingen måte kvitt alt det vannet som kom inn til området. Så det er ikke et lett område å løse problemene for, uten å skape en kanal ut. Og den må være større igjen enn det vi modellerte for å løse problemet. Men vi så jo at det ble vesentlig bedre.
Kjempefint. Jeg har fått melding om at det fint om dere går litt nærmere mikrofonen når dere snakker. Spørsmål fra Evelyn Gildemyn. Hun sier, analysen forutsetter at man vet i detalj hvilke tiltak som planlagt, men kan dette brukes i en tidlig planfase, for eksempel ved kommunedelplan eller reguleringsplan, før veien og klimatilpassningstiltak bygget? Har du svart på? Ja, det kan man for så vidt, for at hvis en jeg får sett en, her en målsetting for å redusere oversvømt område, så kan man gjøre en nyttebiten av analysen, og da ser man hvor mye penger man vil ha til rådighet for tiltaket, og kan bruke det som en grovscreening i en slik setting. At man får en, skal vi si, ramme for hva som ligger av inntjening her. Ja. Karen Weichert, hun skriver, verktøyet virker svært omfattende og til store prosjekter med flere tiltak. Er det råd å bruke det også for mindre tiltak i et svært avgrenset område, for eksempel knyttet til flomfare fra et vassdrag i nærheten av et boligfelt? Da vil det bli mange felt i skjema som ikke blir fylt ut. Ja da, og det ikke noe problem. Skjemaet er, du kan ha ett hus for så vidt som eneste objekt som er en redusert skade på det tiltaket, så det er ingen problem. Og det er stor sikt det brukes til NV, så er det en stor spekter av store og små prosjekter. Ja, det ser jo ganske komplisert ut sånn i en første gjennomgang, men når man først begynner å se nærmere på det, så er det ikke så skummelt. Nei. Jeg tenkte vi kunne få Linn Marie fra Oslo kommune opp litt. Ja. Jeg har lyst til å spørre henne om hvordan de litt sånn, ja, hva skal dere bruke dette til nå? Skal dere gå løs på hele byen med dette verktøyet, eller hvordan kommer dere til å bruke det fremover? Det som Nils Roald sa i begynnelsen, det er vurdering mellom forskjellige tiltak, om man skal gjøre tiltak, hvilke prosjekt man skal prioritere. Og så merker jeg at det er mange spørsmål om tiltakene i denne rapporten, og da må jeg si at de områdene vi valgte og de tiltakene vi valgte var mer for å teste verktøy og illustrere bruken av verktøyet, mens tilnærmingen vil jo bli og hele nedslagsfeltet, som de også nevnte i begynnelsen. Når man har vannskade i et område, så kan det ikke skje bare på akkurat den veien, men se på hvor vannet kommer fra og hvor man skal gjøre tiltakene for å gjøre det mest mulig samfunnsnyttig. Men er det sånn at dere kjører kost-nytte-analyser på alle klimatilpasningstiltak man gjør i kommunen? Nå har vi nettopp fått ferdig denne rapporten og verktøyet, så vi er spent på å begynne å bruke det og teste det og se hvordan det fungerer for oss. Og en del av arbeidet fremover blir også å få mer data å putte inn i verktøy for at det skal bli mer nøyaktig på den der skadebiten. Hvor mye koster skadene og hvor stor blir nytten da av tiltakene. Hva tenker du om resultatene man får ut av analysen? Man sier ok, det er ikke samfunnsøkonomisk lønnsomt, så da må man i hvert fall vurdere de ulike tiltakene opp mot hverandre, se hva som er mest lønnsomt. Men har du likevel tenkt at du kan stå i en situasjon hvor du bør gjennomføre tiltak som ikke er det aller mest lønnsomme? Altså, det er jo mange verdier som ikke har krona og øre på seg, som man også må ta med i vurderingen. Men hvis det tiltaket du står og ser på ikke er veldig samfunnsøkonomisk nyttig, så må man også vurdere andre tiltak, tenker jeg. Men det er jo ikke svart-hvitt, altså. Absolutt. Nei. Vi har fått et spørsmål her fra Ingunn Marie Evensen. Sier, jeg fikk ikke helt med meg hva som ble sagt da klimatilpasningen sett i et 100-årsperspektiv, men kost-nytten nærsynt. Kan dere repetere det? Nils Roar? Ja, det var vel liksom som sa det. På grunn av berekningen av tilbakeberekningen til nåverdi, så får det som skjer om 100 år relativt liten
liten innflytelse i sluttresultatet. Så slik sett er kostnytteanalysen per se nærsynt. Den vil i mange sammenhenger si at kanskje kommer det resultatet at du skal vente og se, ikke sant? Eller vente til nærmere en kritisk situasjon. Eller ikke en kritisk situasjon, men til en klimautvikling. Det kan ofte være resultatet, men jeg synes den andre siden av det er nettopp det der at den demonstrerer også at nesten alle våre historiske data, vi er antakelig inne i et annet klimaregime nå enn det våre historiske data er utarbeidet for. Og det er viktig å ta med seg, og det er en betydelig faktor i det. Og det betyr at vi er allerede, skal man si, vi er inne, det er ikke, klimaendring er ikke noe som kommer, men vi er inne i den, og den kvantifiserer da hvor mye den endringen har vært. Og det er selvsagt en ting som trenger mer dokumentasjon i prinsippet enn det som er gjort i dette etableringen av verktøyet her. Men det er gjort en god del analys som vi kan bruke til å verifisere at dette er bra, og det Vesle har gjort på det, den tilsvarer at dette ser noenlunde fornuftig ut. Bra, takk skal du ha. Jeg lurer på dere, nå er det ikke noen flere spørsmål som har kommet inn her, men siste sjanse nå mens jeg prater. Jeg vil bare høre med dere tre som har snakket i dag. Er det noe dere har lyst til å legge til alle de som sitter og hører på ute i dag? Jeg ser det er veldig mange fra kommuner, særlig til dem når de skal i gang med å gjøre disse kost-nytte-analysene. Er det noe de bør passe seg for, noe de bør tenke ekstra godt på? Er det noe de kan få hjelp med, og så videre? Jeg synes vel at det er viktig å... Jeg håper jeg har fått fram at det store usikkerheten ved denne her typen analyse når vi snakker om ting som skjer inn i fremtiden. Så jeg må se på kost-nytte-analyse som er støtte, beslutningsstøtteverktøy, ikke som den endelige fasiten i det. Og særlig gjelder det hvis det kommer inn ikke prissatte effekter som utvikling av parker, friluftsliv og som kombinert med tiltaker og så videre. Så bruk det som et støtte og en dokumentasjon av hvordan dokumentasjon i forvaltningen. Flott. Er det noen av dere andre som har lyst til å si noe til slutt? Nei. Da skal vi runde av for i dag. Tusen takk til Lisa og Nils Roar og Linn Marie. Veldig bra. Vi tar gjerne tilbakemeldinger på dette webinaret. Da går det an å sende en e-post til klimasats@miljodir.no, eller dere kan skrive inn noe i chatten her nå før dere logger av. Vi har en Facebook-gruppe som heter Lokalt klimaarbeid. Den er for alle som jobber med lokalt klimaarbeid, enten det er tilpasning eller utslippsreduksjoner, lokalt og regionalt. Der kan dere gjerne bli medlem. Søk det opp på Facebook, heter Lokalt klimaarbeid. Det blir flere webinarer utover, og vi er i innspurten med å sette opp webinarene for høsten nå. Det ligger allerede noen datoer ute på Miljøkommune, så ser dere datoen der. Og så vil vi fylle på temaer ganske snart. Og så bare minne om at det webinaret her og alle andre webinarer, de legger vi ut på Miljøkommune i ettertid, så det går an å se dem der og dele dem med kolleger som dere tenker kanskje burde ha fått med seg dette. Så det var det vi hadde for i dag, så tusen takk for oss, og ha en fortsatt god dag alle sammen. Ha det bra!